Hei der alle sammen. I denne videoen så tenkte jeg at jeg skulle snakke om Thor, kanskje den viktigste guden i norrøn mytologi. Så Thor, som dere kanskje kjenner fra for eksempel Marvel-universet, det har blitt laget filmer, så vet dere kanskje at han ofte blir vist som en stor og sterk og mannlig gud. Og det var han også. For Thor var guden som skulle beskytte de andre gudene i norrøn mytologi. Så Thor skulle kjempe mot jotnene, kjempene, altså fiendene til gudene, og holde dem ute av Åsgard. Han var også en gud for fruktbarhet, at ting vokser, jordbruk, og ikke minst lyn og torden. Så når du hører lyn, når du ser lynet og hører tordene, så sier man at det er Thor med hammeren. Thor fra norrøn mytologi, som rir med vogna si og de to geitene sine over himmelen og slår med hammeren sin. Og slagene lager så høy lyd at vi mennesker hører det som torden og ser det som lynnedslag. Så Thor var kanskje den kraftigste, mest kraftfulle av alle gudene i norrøn mytologi. Og han var også veldig viktig i norrøn religion, altså hva folk trodde på i Norge og Norden før i tida. Så for eksempel så har vi funnet mange amuletter. Amuletter er ting man har rundt halsen sånn, halskjede for eksempel, med Thors hammer, som blir kalt for Mjølner. Så dette var folk i vikingtida som brukte dette her amuletten til kanskje hell og lykke, eller litt som kristne bruker et kors i dag, så ville man ha et slikt halskjede med Thors hammer, Mjølner, som var selve symbolet på Thors kraft. I tillegg så hadde Thor et styrkebelte, et belte som han hadde rundt her, som gjorde at han ble enda sterkere. Så Thor, en veldig sterk gud, han var veldig sterk, og han løste de fleste problemer med styrke og vold. Han brukte hammeren sin til å løse problemer. Men han var ikke alltid den klokeste eller mest intelligente guden. Han hadde andre styrker, kan vi si. Så finnes det også veldig mange myter med Thor. Det finnes veldig mange myter i norrøn mytologi som handler om Thor, eller der Thor spiller en veldig viktig rolle. Så for eksempel så kan jeg nevne noen av mytene som jeg har med i boka mi, som heter Learn Norwegian with Norse Mythology. Og der har jeg tatt med noen viktige myter om Thor, for eksempel myter om hvordan Thor får Mjølner, hammeren sin. Jeg har skrevet et annet kapittel som handler om når Thor fisker Midgardsormen, Jormungandr, og nesten ødelegger verden. Så har jeg skrevet en myte om at Thor reiser til Utgard, som ligger i Jotunheim, hvor han blir stilt for ulike utfordringer. Han får ulike utfordringer, ulike oppgaver, og han blir ydmyket av Utgardsloke. Og så har jeg også skrevet om den gangen Thor mistet hammeren sin, Mjølner, og det var helt krise i Åsgard. Hvordan skulle Thor beskytte gudene nå? Vel, han måtte få tilbake hammeren sin, og måten det ble gjort på var at han kledde seg ut som Frøya i dameklær og reiste til Jotunheim, hvor han gifta seg med den jotnen som hadde stjålet Mjølner. Han klarer å få tilbake hammeren sin.
Så det noen av mytene som dere kan lese mer om i boka mi, Learn Norwegian with Norse Mythology, som også inneholder mange andre myter om for eksempel Loke og Odin også. Så det var litt om Thor. Thor i norrøn mytologi, en veldig viktig gud, interessant gud, som jeg vil absolutt anbefale dere å sjekke mer ut av, utenom Marvel-universet, som veldig amerikanifisert og veldig en del av populærkulturen. Jeg vil også anbefale dere å sjekke den mer, originale utgaven av Thor. Ok, det var alt for denne videoen. Ha det bra.